Dungeons & Dragons det en blanding av rollespill og brettspill, og det spillet vi skal spille det basert på Magnus Lagabøtes landslov. Ditt favorittema! De som spiller, for eksempel meg, samles rundt et bord, og så representerer vi forskjellige karakterer som beveger seg da i et fiktivt univers. Dette da basert på Magnus Lagabøtes landslov, så det en blanding av fiksjon og virkelighet. Vi spiller karakterer som sånn som deg og meg. Vi har forskjellige styrker, svakheter, tilkortkommenheter, merkelige quirks. Og så skal vi da prøve å navigere oss gjennom denne verden ved å bruke våre egne strategier, men også denne terningen, denne 20-sidede terningen. Hvordan kommer det til å gå? Vet ikke! Det blir opp til valgene vi tar, og terningene som vi, og kanskje også du, ruller. Følg med!